Hvis jeg bare er klar til å ta meg sammen. Slutter å legge ord i munnen hans. Eller kanskje jeg bare burde bli flinkere til å huske ting. Jeg burde si unnskyld for at jeg skaper meg sånn. Jeg kan ikke stole på meg selv når jeg blir så følsom. Da bare lager jeg en masse problemer som egentlig ikke finnes. Jeg vet jo at jeg trigger. Jeg vet jo bedre. Vi har vært innom dette her så mange ganger før. Hvis jeg bare oppfører meg, så kommer ikke dette her til å skje. Det er ikke noe synd på meg. Jeg er ikke noe offer. Jeg har en kjæreste som elsker meg. Vi er bare ikke så gode på å kommunisere sammen alltid. Og så glemmer jeg hva jeg skal gjøre. Selvfølgelig blir han frustrert. Selvfølgelig er det vondt for han når vi krangler. Det er synd på han nå. Det kunne jo alltid vært verre.